Vær så god. Tusen takk for ordet, Ole. Norad står jo for en stor andel av bistand i Norge. Og vi ønsker her å dele noen perspektiver og kjennetegn, for det tenker vi må i mente når vi snakker om denne tematikken. Videre skal også gå inn på litt mer spesifikke risiko og tiltak. La oss først begynne med noen av våre bekymringer. Hva er det vi er redd for i denne konteksten? Først og fremst er vi jo redd for et tap av penger. Det er jo et viktig prinsipp at pengene skal gå til formålet de opprinnelig er tiltenkt. Penger på avveie kan dessuten settes til andre negative effekter, det være seg terrorfinansiering eller gå inn i kriminelle miljøers skyggeøkonomier. Et punkt på dette her er også at vi er redd for en uteblivende resultatoppnåelse fra bistandsmidlene. En krone på avveie vil være en krone mindre til de faktiske formålene som det er tiltenkt. Videre så ser vi at en annen verdi vi forsøker å beskytte er vårt eget og bistandens omdømme. Enhver bistandskrone på avveie vil kunne bidra til å svekke oppslutningen om bistanden, uansett hvor i kjeden den havner på avveie. Det vil også kunne bidra til å sette i tvil forvaltningsorganets egne evner. Når det gjelder kjennetegn ved bistand for det mulighetsrommet som ligger der for nettsvindel, er det fem momenter vi ønsker å trekke fram, og noen av de er sammenfallende med de Norfund allerede har nevnt. Det første er at bistand er spredt veldig geografisk på mange land, og også mange sårbare land, hvor for eksempel korrupsjonsrisikoen er høy. Og på snakk om sårbarhet så bygger vi også på andre punkt, og det handler om at mange av de landene vi jobber med, så er det en mye svakere IT-infrastruktur i form av utdaterte systemer og software som ikke lenger blir betjent. Og det øker også sårbarheten for oss med tanke på mulige angrep. Et tredje punkt handler om bredden i type partnere vi jobber med. Iblant er det slik at vi jobber i nye kontekster og skal oppnå nye mål i nye felt. Og da er vi nødt til å jobbe med de alternative partnere vi har tilgjengelige. Et annet moment er også dette med at det er store summer i bistand. Og når vi skal jobbe med nye mål, så er også dette med at ting skal skje raskt. Når ting skal skje raskt, så er det kanskje altså ikke like god tid til å bygge opp den gode kjennskapen til partner som vi har i andre tilfeller. Et siste moment som ønsker å trekke frem er kanskje litt mer filosofisk art. Vi gir tilskudd, og vi på en måte skal ha sosiale resultater i retur. Men det er kanskje ikke like disiplinerende som når en investor forventer enten renter eller avkastning på sin investering. Ja, takk Andreas. Jeg ser på dette kanskje som et mer overordnet bilde, men kan du si noe mer om de spesifikke risiko som Norad, og som er vårt perspektiv her, da, mer konkret? Jo, det tenkte vi skulle gjøre. Vi tenkte det kunne være nyttig og hensiktsmessig å knagge disse risikoene på to ulike tematikker, der det ene går på det mer forvaltningsmessige, på en måte hvordan vi jobber internt, og hvordan vi møter og håndterer våre partnere, og det andre er mer systemisk, teknisk art. La meg begynne med mer forvaltningsmessige siden av dette. Som nevnt i sted så jobber vi med en stor bredde i type partnere, også antall partnere, som gjør at det er en utfordring å kjenne alle partnere like godt. Det gjør oss sårbare, for det trenger ikke mer enn én vei inn, og det er nok at den ene døra er også litt på gløtt. Vi skal også huske på her at i mange bistandsprosjekter så opererer det mange i ledd med mange ulike involverende partnere som skal samvirke, og det øker også kompleksiteten her. En annen risiko ligger kanskje litt mer internt i det at vi kanskje ikke alltid, eller det ligger en risiko i at vi ikke rigger forvaltningsressurser der behovet er størst. En annen risiko er også noe som vi har vært inne på, dette med utro tjenere, være seg i vår egen organisasjon eller hos partere. Om vi får gå over litt på tiltak innenfor det mer forvaltningsmessige, så innretter vi vår forvaltning slik at vi møter ikke alle parter helt likt, men vi forsøker å innrette våre ressurser der vi mener behovet er størst, basert på den risikoen og vesentligheten som vi har sett. Så der vi kan gå lettere inn, går vi lettere inn. Der vi må gå tyngre inn, går vi tyngre inn. Et annet viktig moment med vår forvaltning er dette med kjenn din kunde-begrepet, som er kanskje mer vanlig fra andre bransjer. Men hos oss er det også en stor viktig del av vår forvaltning, og det går på at vi for eksempel før avtale
gjennomføre due diligence eller partnervurdering av både nye og eksisterende partnere. Og i dette er triangulering av informasjon fra ulike kilder et viktig moment. Gjennom avtaleforløpet har vi også mange ulike kontrollhandlinger for å sikre den gode kjennskapen til partner. Et fokusområde vi har hatt som ledd av dette i det siste har vært å øke bevisstheten rundt bruken av implementerende partnere, tatt i betraktning det at det er mange ledd i mange bistandsprosjekter. Om vi går på litt annet type tiltak innenfor forvaltningen, så er det slik at det er flere deler av vårt system som gir tilskudd og gir bistand. Vel, det er ambassader, det er UD-apparatet her hjemme, eller NORAD. Og iblant jobber vi også gjennom samme partner fra ulike hold i systemet. Det fordrer også at forvaltningen legger opp til god informasjonsflyt på tvers for å dele med hverandre den kjennskapen vi har til partner fra ulike ståsteder. Og det siste punktet jeg vil trekke frem her når det kommer til tiltak er kanskje ikke et punkt som var ment som et tiltak for denne tematikken, men det har en positiv effekt også, og det er dette med konsentrasjonspolitikken som regjeringen har stått for, og som går ut på å ha færre avtaler og partnere, som også gjør det for vår del i denne settingen, gjør at det er færre vi må forholde oss til. Takk skal du ha, Andreas. Det var veldig spesifikt og bra, men nå er vi interessert kanskje litt mer i det tekniske. Petter, du som er digitaliseringseksperten vår i NORAD, hvilke risiko ser du fra et mer systemisk perspektiv? Takk, Ola. Som du har vært inne på her, så dreier jo informasjonssikkerhet seg om at vi sikrer informasjonens og informasjonssystemenes konfidensialitet. Det betyr at de skal være hemmelige for de som ikke har tilgang til dem. Det skal også ha integritet, det vil si at de skal alltid kunne stole på at informasjonen vi får forelagt oss, er slik avsender hadde meningen tenkt at den skal være. Og samtidig skal vi også sikre dens tilgjengelighet. Informasjonen skal alltid være tilgjengelig for forvaltningsorganet når vi er ute etter å behandle den. I vårt virke så har vi da sett fra de eksemplene som har blitt gått gjennom i dag, både fra Norfund og av Bård Vegard, at det er integritetsutfordringen som er en av de mest sentrale. En angriper som er ute etter bistandspenger vil forsøke å forvaltningen til å gjøre uriktige utbetalinger eller feilaktige beslutninger ved å gi oss feilaktig eller manipulert informasjon. For å dekke opp for dette så jobber vi med en kombinasjon av forvaltningsmessige, som diskutert av Andreas, men også menneskelige og tekniske tiltak. E-post har jo blitt nevnt her flere ganger, og e-post er sentralt i en slik integritetsutfordring. Fordi e-post er så fleksibelt, utbredt, lett tilgjengelig, det er også rimelig i forhold til alternativene, så må vi anse at det kommer til å være med oss en god stund fremover. Og selv med de mest utbredte verktøy for å sikre e-post, så kommer det alltid til å være huller i dette ordningen. Så vi kan også da, for så vidt, hvis vi jobber for å sikre e-post teknisk, så kan vi ha den uheldige effekten at vi oppnår en falsk tillit til dette kommunikasjonsmiddelet. Derfor er det særdeles viktig at vi har bevisste medarbeidere og klare rutiner for hvordan man skal håndtere informasjon som kommer på den kanalen, og særdeleshet i kritiske deler av forvaltningsprosessen vår. En effektiv måte å manipulere et forvaltningsorgan på er å bruke et tillitsforhold som allerede er etablert mellom partene. Vi har sett i nevnte eksempler at man gjør dette ved å skaffe seg tilgang på en allerede pågående korrespondanse. Dette gjøres gjerne ved å angripe et av endepunktene, det veier seg da giveren eller mottageren. Det er derfor vi jobber med å sikre kontoene våre, e-postkontoene våre, med for eksempel tofaktorautentisering, som er nevnt flere ganger her i dag. Men som Andreas har vært inne på, så forholder vi oss til et bredt spekter av tilskuddsmottagere. Det er veldig profesjonaliserte aktører, men også mindre profesjonaliserte aktører. Mange av disse partnerne våre befinner seg i utviklingsland, og det er kjent at i utviklingsland så skjer den digitale omveltningen, endringene som følger av digitalisering, skjer mye raskere enn det vi selv
opplevde i vår, endringen av vårt eget samfunn. En bivirkning av dette er at endringene skjer raskere enn de tiltakene og de styringsmekanismene man setter i kraft for å kontrollere disse endringene. Det betyr at vi kanskje blir liggende bak på god governance, vi blir liggende bak på sikringstiltak. Blant annet så er det studier på dette. De anslo fra det afrikanske kontinentet at så mange som 80% av PC-er i 2018 var infisert med en eller annen form for skadelig programvare eller malware. Og de fant også at 95% eller mer befinner seg på en slags sikkerhetsmessig fattigdomslinje. Dette innebærer at de har få eller har så vidt evner til å faktisk håndtere et dataangrep. Men som vi har sett da, så er jo sikkerhetsbrudd noe som også rammer her hjemme. Mange eksempler fra bare dette i år. Vi må derfor anvende de samme kontrollene og tiltakene på tvers av partnere og på tvers av samarbeidsaktører, uansett hvor i geografien det måtte befinne seg. Og av eksemplene vi også har sett, så ser vi at våre egne informasjonssystemer vil være mål for cyberkriminelle. Den innstillingen vi derfor tar med oss er at dette ikke er et spørsmål om hvis, men om når. Som følge av dette når-perspektivet, så mener jeg at det viktigste tiltakene er å ha klare rutiner for hendelseshåndtering. I Norad har vi begynt å snakke om hva vi gjør når vi må arbeide nedstrøms. Dette innebærer at vi har rutiner for blant annet vår umiddelbare respons når hendelser oppstår, og at vi vet hva vi skal gjøre når vi skal forstå og begrense skaden, men også at vi innleder undersøkelser slik at vi kan gjenopprette en sikker drift. Til slutt skal vi utrede, vi skal ta lærdom, og vi skal implementere nye tiltak for å stadig bli bedre på sikkerhet. Som nevnt, altså har jeg nevnt at tekniske tiltak heller ikke er nok. Her er det også de menneskelige faktorene som kompetanse og holdninger som kommer inn. Nå er det straks nasjonal sikkerhetsmåned i oktober, men det viktigste vi kan bli fortalt i nasjonal sikkerhetsmåned er at dette er noe vi må jobbe med hele året. Og det er der virkemidler som nanolæring eller simulerte phishing-angrep kommer inn. Når man klarer å involvere virksomheten jevnlig gjennom året i stedet for en gang i oktober, så tror vi også at dette vil føre til mer involvering og høyere kvalitet på det sikkerhetsarbeidet som gjøres. Vi tror også at som av mer tekniske tiltak, så er det ikke usannsynlig at bistandsbransjens og giverorganisasjonene, ikke minst, over tid vil gå mer i retning av for eksempel det bank- og finansbransjen har gjort, og at de flytter mer og mer av partnerkontakt over på plattformer vi selv kontrollerer. I Norad ser vi blant annet på hvordan eksisterende plattformer og saksbehandlingsverktøy og fremtidige kan brukes for å gi mer sikkerhet inn i våre prosesser og samhandling med partnere. Takk. Så om vi skulle prøve oss på en avslutning her, så tenker jeg at det er viktig at dette temaet ses som et lederansvar. Det å sørge for en god sikkerhetskultur er på mange måter summen av de forvaltningsmessige, menneskelige og tekniske tiltakene vi setter i verk. Og jeg tenker også det er viktig at disse tiltakene og ansvar for dem ikke plasseres ene og alene hos IKT-avdelingen. Takk for oss.